Da. Ja, skikkelig opp. Kontrasjon. Kikk på ryggen vår. Hele tiden spent der. Jobb med skuldra vår. To nøkkelord var det. Beslutsomhet og fokus. Der ser du der. Hold den her ned igjen. Så hold med ryggen mens vi stekker ut armen vår. Der. Ikke frem med skuldra. Det er der. En. Så der nå. Der, ja. Yeah. Okay. Yeah.